Men alt det som var en vinning for meg, det regner jeg som tap for Kristi skyld. Ja, så visst regner jeg alt som tap, sammenlignet med det som er så mye mer verdt, kunnskapen om Jesus Kristus, min Herre. På grunn av Han har jeg lidd tap på alt, og jeg regner det som søppel, for at jeg skal vinne Kristus og bli funnet i Han, ikke med min egen rettferdighet, den som er av loven, men med den som er blitt gitt ved troen på Kristus, rettferdigheten som er av Gud, på grunn av troen. For at jeg skal kjenne Han og kraften av Hans oppstandelse og samfunnet med Hans lidelser, med at jeg blir likedannet med Hans død, og med på denne måte kan nå fram til oppstandelse fra de døde. Ikke slik å forstå at jeg allerede har nådd det, eller at jeg allerede er blitt fullkommen, men jeg jager framover så jeg kan gripe tak i det, ettersom Kristus Jesus også har grepet tak i meg. Brødre, jeg tror ikke om meg selv at jeg har grepet det, men ett gjør jeg. Jeg glemmer det som ligger bak, og strekker meg ut etter det som ligger foran. Jeg jager mot målet, mot den seierspris som Gud fra det høye kalte oss til i Kristus Jesus.